Vi er nå på vei opp elva på Mentawai, siste tur for Teft, langt inn i bushen. Velkommen til en ny Tro-episode. Da har vi grunna om å gå til fots videre. Jeg klatser at vi kan sitte i båten her, for det ligger grunt ut her borte. Det er det jeg gjør. Hold nå, de lukter fis. Hold nå, de lukter fis. Det er fattig. Vi har da fått være med to pastorbrødre, og NLM er da med å støtte dem økonomisk og med moralsk støtte og litt sånn innimellom. Vi har blitt med han ene pastoren, der de bor litt mer skikkelig tradisjonell stamme. Det bor ca. 110 familier her. Det er en annen livsstil enn hva vi er vant til, det er det ingen tvil om. Men det er ganske bra. Da driver vi og loader opp skuterne her. Skal kjøre 5 skutere halvannen time inn over jungelen. Da er vi klare for tur. Den turen her ble litt yngre enn jeg først tenkt. Det er sånn, fytti katta. Se på det her!